Kunnskap om helse kan være avgjørende. En helsearbeider kan oppdage livstruende sykdommer. 8 millioner små barn dør hvert år. De fleste kunne vært reddet med hjelp fra kyndige hender. Når barn har tilgang til gratis helsehjelp de første 5 årene, får de muligheten til å vokse opp. Millioner av barn kan reddes hvert år, hvis de har en helsearbeider innen rekkevidde.